forsiktig nå da, så jeg... Gi oss skytter, eller så jenter, jeg mener gi oss jenter, så skyter vi! Aldri! Nei! Nei! Korrekt, nei! Du er søt da. Vil du være med meg? Jeg må finne soya. Vi bor bare rundt i ring. Hva er dette? Sjakt, jeg går inn. Hva skal vi gjøre med henne? Vi steller henne for løsepenger. Au! Hva gjør du her? Skal du si? Jeg har vært så redd. Ja. Slutt.